Nei. Så hei sammen, med Frode Pettersen. Jeg har veldig vondt i halsen. Ikke sånn at jeg er syk, men jeg tørr i halsen, altså. Ja. Men nå jeg må fortelle om Learn to Fly. Hender at jeg må begynne litt på nytt. På grunn av, ja. Grunnen for det er jo at jeg prøvde å filme, men jeg fant ikke filene mine, så jeg klarte ikke det. Selenia. Vi skal angripe. Sorry for ikke å snakke så mye. Men jeg ser på Kick-In-It, så dere får i hvert fall lyd. Her. Sånn. Ja, sånn. Kom an. Kom an. Kunne ikke du tatt et teit Archer-tårnet? Drage. Æsj. Kom an. Sånn. Det gjør jeg også. Jeg blir kraper. Nei, det må dere se. Spill nå. Clash Royale. Clash Royale er nå tilgjengelig. Ja, jeg skal spille på iPaden min. Jeg har det på telefonen, men det har kommet litt langt, så derfor skal jeg spille litt. Derfor skal jeg filme litt på kanal på iPaden.
Tusen takk for dere så på. Ha det bra.